har gitt dere lov til å bruke båten min? Jeg bare spør, hvem har gitt dere lov? Det er jo ikke bare å komme her og ta båten min. Dere kunne noe i minst ha spurt meg. Ja, du vet alt. Så nervøs jeg har vært. Men uansett, jeg ber om at ikke noe har hentet noe. Du vet hvor nervøs jeg har vært. Så jeg ber om at man kommer tilbake her. Hey, you! Walking down the street! Yes, Alf! Yes, Alf! Hvor har du vært? Ja, du var til bio. Lyme, også. Arbeidsgiveren ringte til meg. Vestfold. Arbeidsgiveren din ringte til meg. Han lurte på hvor du var. Og han lurte på hvorfor du ikke kom på jobb i dag. Du, hva tror du er for... tror du er for noe annet som kan bestemme over meg? Nei, jeg prøver bare å hjelpe deg. Men alt jeg har gjort for deg disse månedene her, det surrer du vekk på en dag. Jeg tror ikke jeg orker noe fokus nå, altså. Nei. Det er noe jeg gjerne vil snakke med deg om, Jens Adolf. Ja, altså det som skjedde i går skal aldri gjenta seg. Det var en engangs... Ja, det er ikke bare det jeg tenker på. Hva? Det er det der at jeg har bare minstepensjon. Og det blir litt lite for to personer. Ja, men jeg skal skaffe meg en jobb, men du må ha litt tålmodighet med meg. Ja, jeg har nå sett hvordan det går. Hva mener du? Ja, du var jo ikke helt edru da du kom hjem i går. Altså, jeg må ta meg en liten fest i ny og ned, altså. En fest i ny og ned? Ja, det var vel kanskje det som gjorde at du havna ut på skråplanet. Nei, jeg vet om et senter der en kan få yrkesopplæring, sånn at en kommer seg ut igjen i arbeidslivet. Men hvor senter er han nå? Ja, det er utenfor Bergen. Jeg tror det er i Ytre Arna. Og det er et senter for folk med rusproblemer. Ja, men da kommer du prøve, da. Er det ledig plass der på Evangeliesenteret nå? Ja, det var fint. Men kan dere kontakte meg om igjen? Ja, dere har jo nummeret. Ja, det var fint det. Og da snakkes vi. Takk skal du ha. Ha det. Hvordan går du da? Ja, hva da? Ja, vi må holde kontakt. Ja, det skal vi gjøre. Ja. Må du skrive brev? Skal prøve å skrive brev og ringe og... Ja, det må du gjøre. Vi må holde kontakten. Så bør jeg... Ja, nei, jeg får rekke flyet mitt da. Ensomt når du reiser da. Så vi må nå, som sagt, ja, kontakten. Ja, du får ha det godt. Ha det. Ha det godt. Ja, men så mister vi noe mer kontakten etter kraft, da. Mm. For dette blir opp sånn at det smuldrer vekk etter kraft. Vet du hvordan jeg har det nå? Nei, vet du, jeg har ikke snakket med en på 10 år nå, så...
Vi kunne jo rett og slett besøke han. Ja, men det kan vi gjøre når vi begynner på ferie. Anna, kanskje har det som sommerhus, eller? Ja, så det blir holdt ved like også. Ja, det er det jeg går og tenker på, vet du. Ja. Men det kunne vært fint, da. Og før opp i testamentet at dere får huset, da. Ja. Får gå inn nå. Det er fint vær. Du, har du båten her? Skal du si at jeg hadde... Båten? Båten, ja. Ja, det har jeg. Ja. Ja.
Ja, prøv en nærmest noe andre høyre. Ja, jeg kan nå! Nei, slutt! Å nei. Ja, snakke høyre. Ja. Det var gjort bevisst, for jeg hadde lagt den der og fikk noe mele. Bang! Jeg begynte å lukke så smalt. Ok, er du klar? Nei! Den smeller. Ja, hallo? Er det Solvik... nei, sånn. Ja, hallo? Er det Fjellvik... nei, sånn.